Ja. Hvordan har dagen vært? Det er bra. Det er veldig bra, altså. Nei, det var en bra øving. Åh, for faen. Det er jo kanskje den øvingen der vi har liksom... Altså, vi har brukt veldig mye tid på å snakke. Det har vi øvingen her. Ja, vi liker jo å snakke, da. Ja. Men det øvingen her... foregående øvinger så har vi gjerne øvet i 2 timer forrige. I dag så var vi her i 3 timer, og det ga jo oss 1 time til prat. Ja. Men det er jo egentlig bra, for det er viktig med sånn, ikke nødvendigvis intellektuell, da, men altså, vi skal i hvert fall ha språklig stimulans, og det er grunnleggende også i et band. Altså, det ene ting er jo å spille, men du skal ha noe inni deg, da, så ikke så bygge opp det vi faktisk gjør kreativt. Men jo, det er bra. Litt høyt lydnivå i dag. Vi må kjøpe sånne propper. Ja, dabben tar noe øreshuset. Det er litt så dumt å ikke bruke det. Men vi spilte 5-6 låter, og det var greit nok. Enkelt. Det var dårlig gjennomført. Men som tok seg opp når vi tok det en gang til. De som gikk dårlig tok vi en gang til, og da ble det jævlig bra. Vi tok jo mye i YouTube. Men jo, helt greit. Jeg tror egentlig vi må bare, altså jeg tror ikke vi blir popstjerne. Nei, men også samtidig, det er viktig å påpeke, det er jo ikke derfor vi gjør det vi gjør. Nei. Her er jo en måte vi kan liksom utfordre oss kreativt på, sant? Så det er viktig. Det er jo ikke alle som er opptatt av det, men utfordre seg kreativt. Og det er mange som ikke, og det er mange som kanskje ikke forstår poenget med det, men det tror jeg er viktig. Nei. Både kreativ, språklig, intellektuell stimulans. Det er jo viktig. Men samholdet dere mellom, dere fungerer bra som i band, eller? Ja. Dere har det bra sammen? Tror du det? Ja. Det er sikkert bare uenig. Det er viktig å få det ut, da. Det er viktig å få det ut, så kan jeg kanskje bli litt irritert først, og så bare blir man enige for det. Inngår et kompromiss, for eksempel. Kompromiss er noen som må bruke sånn. Ja, jeg liker det. Nei, så det er bra, det. Jeg tror vi har litt sånn samme... Ikke samme stil, men vi har liksom samme måte å sikre kvalitet på, da. Vi er veldig opptatt av at det skal være, skal vi gjøre det, så må det liksom være ordentlig, og da, det er jo ikke alltid det skjer, da. Det skal vi jo se. Men jeg tror ikke vi venter livet, da. Nei, det er jo motivert seg. Første 3 timer om øving, kanskje det er. Nei, hva, det er noe å prøve, det er jo å holde fokus, føler jeg. Spill bra nok. Nå er jeg konsentrert. Det er jo poenget, å spille bra nok. Vi kan jo egentlig bare få det helt ned på det nivået. Ja. Alt det der er tullet med noen språklig og intellektuell stimulans, det er bare tull. Det handler om er å få til å spille bra nok. Så det bare betinger konsentrasjon, sagt. Det betinger konsentrasjon. Ja, men det var fortsatt bare tull, jeg sa. Men ikke bare tull, men også når det gjelder band, så er det først og fremst å klare å spille bra nok. Ellers så blir det... Hører han stygt ut, og det vil vi ta med. Det er så mye annet. Tar det som om du tror ikke film bare meg, men det er greit. Nei. Det er vanskelig å få med begge to. Ja, har du en kommentar? Nei, jeg har ikke noe mye kommentar utover at vi er definitivt på rett vei. Jeg vil bare påpeke at det går kjørt. Grønnere. Det kan vi flere som du tenker på. Vi trenger ikke å bruke plastikk og sånn, og vi egentlig ikke trenger. Åh, oh, jeg gjør det, ja. Altså, det må i hvert fall gå an å betale for den. Ja, det er viktig. Når så får vi sånne berg ute i Stillehavet, eller liksøppel. Sånne store berg. Det er ikke så veldig mange som klarer å gjøre. Ja, helt til slutt. Har du noe du skal ha sagt, Bjerke? Del godene. Vi har vel sagt nok. Del godene. Ok. Det er siste appell. Hva var det ord da? Han får fredag videre.
Ha det sammen. Det var mye med hardt.